hjertelig velkommen til episode X. For jeg husker ikke hvilken episode dette her er. Velkommen til en ny episode av Gård Gjennomfører. Vi fortsetter på Super Mario 3D Land. Eller er det World? Er det World, er det? Okay. Ja, Super Mario 3D World er det. Sorry. Vi fortsetter på Telegraph Challenge. Jeg svarer på 25 spørsmål spurt i en Telegraph-artikel som egentlig er ment for barn. Men jeg er litt barnsli, så jeg tenkte det passet seg at jeg også svarer på disse spørsmålene her. Jeg lovte i forrige episode at jeg skulle lese opp neste spørsmål på lista. Forrige spørsmål var svar på hva er de beste fem sidene av å være deg. Det var lei. Det rimte. Spørsmål nummer 6 er: What's the funniest thing you've ever seen? Oh. Funniest thing I've ever seen. Vet du hva, jeg tar og deler det spørsmålet opp i to, ja. Hva er det mest nylig morsomme du har sett? Og da svarer jeg på det ved å si at i går så hadde Elise og jeg besøk av bestevenninna til Elise. Og da, vet du hva, da leita vi opp dårlige tatueringer av et visst tatueringsstudio som jeg ikke skal si navnet på. Men det er et tatueringsstudio som vi vet om, som har sånn kjempe mange likes på Facebook. Sånn, veldig mange liker pagene deres da. Og jeg har null forståelse for hvorfor de liker den. Fordi de tatueringene er så dårlige. Og det som er utrolig morsomt også er jo det at den får så mye oppmerksomhet. Og det er så mange som sier sånn: Åh, nei, fantastiske tatueringer, dette er jo dritbra, hvordan klarer du å tegne så fint? Og så er det bare kjempedårlig. Fordi jeg tenker, har virkelig ikke folk noe... Ok, dette er jo litt arrogant etter, men har ikke folk smak? Har liksom ingen standard på hva de vil putte på kroppen sin? Fordi den tingen her, som er en tatuering, den skal jo være på kroppen din sannsynligvis resten av livet. Noen tatuerer den bort. Men jo, noen gjør jo det for så vidt da. Noen tar jo cover-up-tatueringen. Ja, det var så egentlig ganske fint. Det er mange som tar cover-up-tatueringen på den siden her. Og da er det meningen man skal gjøre en ferdig tatuering. Fin. Det hjelper jo ingenting, fordi det blir jo akkurat like dårlig. Og det er jo så trist. Men, skal vi se, det var spørsmål om hva det var morsomst jeg har sett noen gang. Den er veldig lei, altså. Morsomst jeg har sett noen gang. Det er en ting på YouTube som aldri blir kjedelig. Og den... videoen heter It's Gonna Be Hot, og den får du se her nå. Pretty much everywhere, it's gonna be hot. Is that it? Man, I don't need a jacket. Thanks, Arthur. Den videoen du så nå, jeg så den, husker du, når jeg var sånn... Vet ikke, jeg så den på videregående, husker jeg. Og det begynner å bli noen år siden. Og jeg klarte ikke å slutte å le. Og den var morsom i sånn mange år etterpå. Når jeg ser den i dag, jeg ler ikke like mye, jeg må innrømme det. Men i mange år etterpå, så lo jeg akkurat like mye som første gang jeg så den. Og det er det ikke mange ting som jeg har gjort. Det er vel omtrent den eneste ting som jeg har gjort, tror jeg. Jeg kan si det at de aller fleste store latterne jeg har hatt, det har kommet via spill. Som oftest brettspill, men også noen ganger videospill. Men brettspill, det får meg alltid til å smile. Det kommer alltid fram noen absurde vitser når man spiller videospill. Nei, når man spiller brettspill. Og den der sosiale settingen som brettspill har, den synes jeg er morsom. Den liker jeg veldig godt. Den er det få ting som klarer å matche, altså. Veldig få ting. Så det morsomste jeg noen gang har sett, det er jeg litt usikker på, men det kommer som oftest av spill. Neste spørsmål er: If you had 3 wishes, what would they be? Et av dem, fordi dette har vi faktisk pratet om før. Jeg og Lisa har pratet mye om det her, og jeg og pappa. Hver gang jeg og far sitter i bil, så kommer det sånne filosofiske diskusjoner. Jeg husker et av svarene mine veldig tydelig på det her, og det er hvis det er en ting jeg virkelig skulle ønske, så var det at jeg kunne slette minnene om religion.
fjerne religion i alderens form, og også slette menneskets minne om at vi noen gang har hatt religion. Jeg mener veldig, hva må si, hardnakka, at mye av, altså det er jo ikke noe å diskutere engang, veldig mye av elendigheten som har skjedd her på jorda er takket være religion. Og uten den så tror jeg vi hadde slippet, for det første tror jeg vi hadde kommet veldig mye lenger da. Jeg tror vi hadde vært mye lenger som et samfunn hvis vi ikke hadde hatt religion. At det ikke hadde styrt måten vi tenker på, og styrt måten vi gjør ting på. Så det er vel de to første. Og det er også, den andre delen er vel nesten viktigere. Det er at vi hadde slettet alt minne vi hadde om at religion hadde fantes. Der er jo jeg og min far veldig uenige. Min far mener at hvis vi hadde slettet en religion, hvis vi hadde slettet all form for religion nå, så hadde ikke det hjelpet noe, fordi vi hadde uansett så hadde vi finnet opp vår egen gud. Vi hadde rett og slett konstruert en gud da, som vi har gjort da, mener jeg da. Men han mener at vi hadde gjort det uansett. Jeg tror vel ikke det. Jeg tror absolutt ikke det. Jeg mener at vi mennesker er såpass rasjonelle, så jeg tror vi ikke hadde gjort det. Det tror jeg så absolutt. Ønske nummer to er at vi hadde blitt kvitt at kjønnsdiskriminering ikke hadde eksistert. Jeg ville fjernet kjønnsdiskriminering. Det ville jeg gjort. Kjønnsdiskriminering. Den her må jeg faktisk ha fokus på. Så dette her er faktisk et rytmespill gjemt inn i Mario. Det hadde ventet til låta starte på nytt igjen. Men inne sammen. Ninn hvem, folkens? Chappa chappa barupa da chappa barupa pa chappa baruka fi. Han var morsom. Kjempeartig. Nå kan jeg fortsette på spørsmålet. Det ville blitt kvitt kvinnediskriminering og kjønnsdiskriminering generelt. Det ville blitt kvitt. Jeg vil også påstå det at veldig mange problemer her i verden er takket være kjønnsdiskriminering. Kvinner og menn skal bli sett på som fullstendig likeverdige. Det er ikke en diskusjon engang. Hver gang folk påstår at de ikke skal bli det, så blir jeg bare sint. Og hver gang folk diskuterer det, så blir jeg også sint. Og det er en veldig negativ ting med meg. Det misliker jeg veldig sterkt med meg selv. Jeg blir sint når veldig viktige ting diskuteres, fordi jeg synes virkelig ikke at det skal diskuteres i det hele tatt. Og det er klart at det skal jo diskuteres, og det må jo det. Det er jo ikke noen annen løsning på det. Det er derfor jeg ikke klarer å være i debatter. Fordi jeg blir bare veldig sint. Jeg blir veldig skuffet. Det betyr også at jeg er veldig engasjert i dette her. Men det er en veldig dårlig kombinasjon da, synes jeg. Å drive og være sur fordi ting ikke er som det burde være. Det hjelper jo ikke å bare drive og være sur på grunn av ting. Det hjelper jo ingenting. Det er jeg fullt klar over også, men sånn fungerer jeg. Det er nummer to. Nummer tre er jeg ville at det skulle bli overført 300 trilliarder tusen kroner på kontoen min. Vi må ha en sånn der altså, det er greit nok at man skal være fantastisk, og man skal hjelpe folk, og jeg vet ikke, være støttende, men man må ha en litt sånn der egen, synes jeg. Det synes jeg man burde ha. Så 300 trilliarder tusen kroner på konto. Det er svar nummer to. Nei, så er svar nummer tre. Og da ser jeg at tida vår er ute, så da avslutter jeg denne episoden her, og så leser jeg opp neste spørsmål i neste episode av Kanskje jeg gjennomfører. Vi ses! Shamanga raka shika makaru, a shamarika son of Mahara.